Nå er vi inne på området til Hartmann pensjonatskole på Hvalstad. Dette var en pensjonatskole for gutter på begynnelsen første halvdel av 1900-tallet. Det kom elever fra hele landet til Hartmann pensjonatskole. Dette var området til tidligere Øvre Solstad gård, så her har vi flere karakteristiske bygninger, både fra gårdsdriften og fra tiden som det var pensjonatskole. Direktørboligen var tidligere hovedbygning på Solstad gård, og stabburet bak meg her, det var også en del av dette gårdsanlegget. I tillegg så ligger det internatbygninger her for tjenestefolk, og en internatbygg for de guttene som gikk på skolen her. Litt lenger opp i Åsen så er det så bevart en bygning som var Hartmann pikeskole. Og begge disse skoleanleggene er viktige bygninger og landemerker på Hvalstad den dag i dag.